Snart er det jul, og vi alle sitter og smiler i møkkete grå biler med flask og julebrus. Hvorfor er du da samlet bilopphøggerne her i dag? Ja, for nå er det slik at verdens beste TV-program skal komme tilbake på TV 2. Og der er julekalender med Vaseline Bilopphøggers. Ja, Høggeren, hva tenker du om at det er et comeback på TV 2 her? Nei, det blir stas det. Det er vel på tide at folk får noe ordentlig på TV-en snart. Hvordan er det å være tilbake med gutta? Ja, det er jo litt rart på sett og vis, men jeg dro jo kjensel på dem da. Ja. Jeg bommer ikke på den eneste en. Litt usikker på Høggeren. Bare litt usikker på, ja. Det er jo da to dessverre som har falt bort. Så Ruslebiffen, han er i mine tanker, men han har falt bort, og sammen med har jo da han eldste bruspulvergutten Gustav Adolf Hegg. Men vi to gjenlevende, vi har det utmerket, og vi hilser på hverandre dann og vann. Vi holder det gående som bruspulverguttene fremdeles, ja. Men nå er det sånn at jeg ble da rehabilitert og sendt til Das Große Torpedoskole in München. For i og med at forfallet fra Ruslebiffen viser seg at det er ja, det er vanskelig å ta alt selv. Kan du tenke deg, du blir satt helt alene, ikke sant, og må da utvikle deg. Så jeg har gått den harde skolen, men egentlig har jeg vært en mykere mann. Jeg har savnet den julekalenderen her, for det var mange gode minner fra den perioden hvor vi tok opp dette her. Så da jeg hørte vi skulle ha litt pressekonferanse og sånn, så fikk jeg beskjed, Elda, du må pynte deg opp litt. Så da prøvde jeg å finne fram litt Inga outfit her, og fant rett og slett de gamle støvlene også som hun brukte. Så det er altså originalstøvlene som Inga brukte på opptaket. Så nå, jeg kjente at det ble litt sånn Inga-stemning da jeg fikk på meg det her. For vi vil nå ta barsatt til julepyntehus. Dette får være nok for denne gangen.